Hei! Jeg heter Jone Nyborg og er lærer på Vennesla videregående skole. De neste minuttene skal jeg lære deg litt om det å presentere. Og når vi presenterer, så er vi ofte litt nervøse. Da kan det være veldig lurt å begynne med det du kjenner til aller best i hele verden. Nemlig deg selv. Presenter deg selv og bruk litt tid på å fortelle hva du skal gå gjennom de neste minuttene. Ingenting er verre enn å se ryggen til en som presenterer. Det er mye bedre å ha kontakt med de du formidler til. Å bruke få ord, få lysbilder og stor skrift. Se folk i øynene. Dette er en presentasjon. By gjerne litt på deg selv. Hvis du er i en gruppe, så ta gjerne to steg frem for å vise at nå er det din tur til å fortelle. En bløffmaker blir alltid avslørt, så det er veldig lurt å ha kunnskapene i orden. Kunnskap gir deg trygghet når du skal formidle, og samtidig så gir det en økt verdi på de som hører på. Men prøv å unngå å bruke fremmedord. Hva er budskapet ditt? Hva skal du frem til? Du har ikke en presentasjon til å vise hvor flink du er i PowerPoint eller annen programvare. Og heller ikke for å vise hvor flotte, matchende drakter dere på gruppen har funnet. Det er budskapet som er det viktige. Illustrer poengene dine. Bruk bilder til å fortelle om drukningsulykker i Norge eller finansuro i Hellas. Og bruk fortellinger til ekte folk. Det setter spor og fungerer veldig godt. Hva har vi snakket om? Hva begynte jeg å fortelle? I løpet av en presentasjon så kan det være lurt å bruke gjentagelser. Og på slutten så er det veldig lurt å oppsummere før du eventuelt går til en konklusjon. Til slutt en oppsummering. Presenter deg selv. Fortell hva du har å by på. Se folk i øynene. Bruk få lysbilder. Få ord. Unngå bare store bokstaver. Men ha stor skrift. Bruk bilder til å illustrere poengene dine. Og oppsummer og gjenta underveis. Lykke til med å lage gode presentasjoner.